Ja, velkommen til et nytt webinar i Fondsfinans regi. Mitt navn er Erlend Lødemel, og jeg skal da dra gjennom litt nyheter på makro- og finansmarked som har skjedd siden sist, da vi for 2 måneder siden hadde et webinar. Jeg er da forvalter for de to høyrentefondene våre, som da har en forvaltningskapital på rundt 1,6 milliarder. Fordelt og henholdsvis med 1,2 milliarder på fondsfinanskredit og 0,4 milliarder på fondsfinans heil. Vi går rett på sak. Situasjonen i makro har jo vært ekstremt svak i andre kvartal etter nedstengning i forbindelse med covid-19. Vi ser her BNP-veksten fra første kvartal til andre kvartal. Og det er jo ekstreme fall som man vel aldri har sett i nyere historie. Heldigvis så ser vi at innenfor Norden så er fallet mindre enn i mange andre da. IMF sin graf til venstre her illustrerer anslagene fra juni, som nok står seg rimelig greit fortsatt. Sammenlignet med finanskrisen, som vi har historiske tall for, så ser vi jo at makroøkonomisk så er vekstreduksjonen her nå betydelig større enn den var under finanskrisen. Så det illustrerer jo det poenget at det er en ekstremt svak makroøkonomisk situasjon vi er inne i, som fordrer voldsomme stimulitiltak fra myndighetene. Grafen til høyre viser at Norge da, med anslaget fra Norges Bank her, vil klare seg relativt godt sammenlignet med veldig mange andre land. Men uansett så er det slik at vi må jo påregne at de bedriftene som vi har investert i og lånt penger til, vil i mange tilfeller slite med inntekten og overskudd, og vil kunne slite med gjeldsbetjeningsevnen. Et litt oversikt her over situasjonen på smitte når det gjelder korona. Grafen til venstre illustrerer situasjonen i de store landene uten oss, og det vi ser her er jo litt blandet drops, men generelt så kan vi jo si at smitteutviklingen ikke er 100% under kontroll overalt. Grafen til høyre viser utviklingen i Norden, og der er jo positivt å se at spesielt svenskene har fått kontroll på smitteutviklingen, og generelt så er vi vel et godt stykke unna den ukontrollerte situasjonen som vi så ut til å ha i vår, i mars og april. Heldigvis er det jo positive ting på gang på vaksinefronten. Og for øvrig så ser vi jo at BNP-vekstanslaget for tredje kvartal er jo at BNP-veksten er tilbake igjen, om enn fra et veldig lavt nivå. Så pilene peker sånn sett oppover, selv om altså det er fortsatt mange personer som står uten jobb og mange bedrifter som fortsatt sliter. Litt om tiltakene fra myndighetene. Vi ser ekstreme finans- og pengepolitiske tiltak har bidratt til å forhindre en større nedtur. Grafen til venstre illustrerer styringsrentene fra sentralbankene. Vi ser at den amerikanske sentralbanken var jo den som hadde renter å kutte av de store her, i tillegg til Norges Bank da. Og kutta renter så langt som de føler er forsvarlig. Sentralbanksjefen der har jo indikert at neste renteøkning den ligger langt fram i tid. Han uttalte at sentralbanken is not even thinking about raising rates. Grafen til høyre illustrerer dessuten et annet veldig viktig tiltak fra sentralbankene, og i dette tilfellet Federal Reserve, som kjørte i gang med store verdipapirkjøp for å bidra til likviditet i markedet, for å løse opp den likviditetskrisen som vi så i både internasjonale og norske kapitalmarkedet. Dette er enorme støttekjøp som er betydelig større enn det vi så under finanskrisen. Faktisk er det slik at dagens nivå, som er betydelig lavere enn det var på det meste i mars og april, det er omtrent på linje med det meste som ble kjøpt under finanskrisen. Videre så er det et viktig poeng at finanspolitikken også bidrar. Vi ser at ut fra grafen til venstre her, som jeg har lånt fra Swedbank, at budsjettunderskuddet i USA det øker betydelig opp mot 20% av BNP.
Og en har også en økning her i utgiftene på rundt en 3-4 billioner dollar. Amerikansk statsgjeld er anslått å øke med rundt 4,5 billioner dollar de siste 12 månedene. Og av disse økte utgiftene så har sentralbanken finansiert 2,1 billioner. Og sentralbankbalansen som vi ser i grafen til høyre, den har økt med ca. 3 billioner dollar. Så det har også blitt kjøpt blant annet mortgage-backed securities fra sentralbanken. Og det er dette som har bidratt da til en betydelig økning i likviditeten i markedet. USA står ikke alene med denne politikken. Også i Japan og eurozonen så har sentralbankene trådt hardt til med verdipapirkjøp. Og dette må vi bare poengtere at dette er veldig viktig for kapitalmarkedet. Det er en ting at makrobildet er svagt, men dette har definitivt bidratt til å bedre situasjonen i kapitalmarkedet og unngå at vi får en direkte realøkonomisk negativ konsekvens av at finansmarkedet i seg selv blir det svakere enn det som er nødvendig. Rentene på de lange rentene og quantitative easing, altså kombinasjonen av quantitative easing og rentekutt, har ført til et kraftig fall i amerikanske og norske tiårsrenter. I Tyskland så ligger de fortsatt lavt og har falt litt der også. Dette er jo positivt for kapitalmarkedet med diskonteringsrenter som er på svært lave nivå, og skape et press til å kjøpe mer risikofylte aktiver. Rentekuttet i USA, kombinert kanskje med overraskende enighet omkring en støttepakke i eurozonen i løpet av sommeren, har ført til at dollaren har svekket seg. Hele 10% mot euro. USA har jo tidligere anklaget andre land for å drive med valutamanipulasjon. Jeg kan nå spørre seg om de kan bli anklaget for det selve. I alle fall kom det uttalelser i går fra den sjeføkonomen i den europeiske sentralbanken, som gikk i retning av at en sterkere euro ikke er noe som de ser på med blide øyne. Og kanskje kan det føre til ytterligere tiltak fra den europeiske sentralbanken. Så kanskje har vi en liten valutakrig på gang her nå, slik som vi har hatt i tidligere anledninger, som mange sikkert husker. Kronekursen, den har hentet seg kraftig inn fra de svake nivåene som vi så her i rundt 20. mars. Mot dollar så ligger den nå i underkant av 9 kroner, og mot euro i overkant av 10. Så det er en betydelig styrking av kroner, men ikke mer enn at det er på et nivå som ikke er veldig forskjellig fra det som vi så her for et år tilbake. Når det gjelder kredittpåslaget i det norske markedet, så vi en voldsom økning i kredittpåslaget i mars. Og vi har sett en kraftig reversering av dette. Men kredittpåslaget ifølge Sparebanken 1 Markets indeks ligger fortsatt 150 basispunkter, altså 1,5 prosentpoeng, høyere enn det vi så ved årets start. Så i den grad kapitalmarkedet her nå er på vei tilbake igjen mot normal, og vi får en hunt for yield kanskje fra investorer som da føler at renta på bankkonto og i statsobligasjonsmarkedet er for lav, ja, de vil kanskje da vurdere i større grad å kjøpe høyrente og aksjepapir. Så vi blir ikke overrasket om vi kan få en kredittpåslag som er tilbake til der året startet, sånn omtrent. Motstykket til fallet i kredittpåslaget er selvsagt kraftig kursoppgang for høyrentefondet. Her ser vi en graf da med avkastning for fondsfinanskreditt siden starten, eller siden 1. januar 2017. Og vi ser jo det voldsomme fallet som kom i mars. Siden bunnen 24. mars så er fondsfinanskreditt opp da med 26%, og har en avkastning hittil i år på minus 4%. Så dermed så er omtrent 80% av fallet hentet inn. Til sammenligning så ser vi at en indeks bestående av
sju toneangivende fond som Sparebanken 1 Markets har definert, er opp ca. 20% siden botten, og er ned 6% hittil i år. Og at fondsfinanskreditt ligger godt an avkastningsmessig også i år, er vel en ny indikasjon da på at fondet med sin moderate størrelse og lave forvaltningshonorar kan manøvrere i markedet på en måte som gir god avkastning. Og vil jo da tilføye at vår nye medarbeider, Kristoffer Kallesen, han vil sannsynligvis bidra til å øke vår analysekapasitet og muligheten for at avkastningen fortsatt vil være god fremover. Når det gjelder oljeprisen, så har den steget ytterligere siden sist. Litt ned i går ikke nok, men rundt 44 dollar fatet på spot. Ifølge Future-kurven så er den ventet å ligge på 48 dollar fatet om ca. 12 måneder. Og det er et nivå som vi tror de fleste oljeselskaper lever ganske godt med. Når det gjelder hva sektorer i høyrentemarkedet er det som har steget mest siden bunnen, så viser grafen til venstre her at det er spesielt innenfor petroleumsproduksjonen at vi har sett en kraftig oppgang. Det var egentlig da en revers av det kraftige fallet som vi så i mars. Mens oljeservice ikke har vist samme grad av revers og henger klart etter fortsatt. Vi ser det samme i detaljene for fondsfinanskreditt. Siden botten da i 24. mars så har de to største bidragsyterne i fondet kommet innenfor oljeproduksjon, nemlig OKEA og Sika Point Energy. Hvis vi ser på år som helhet, så er det jo interessant også å se hva er det vi har tatt mest på. Så er det spesielt innenfor oljeservice med Dov Subsea, Siem Offshore og Seadrill, men også innenfor container shipping, MPC Container Ships og Songa Container. Kan jeg nevne at i Dov Sub nå så er det en positiv kursutvikling på gang, og kursen har gått opp med rundt 50% i det siste, om enn fra et lavt nivå. Litt om detaljene omkring fondsfinanskreditt. Fondet gir nå ca. 7% i løpende avkastning hvis vi hensyntar at vi har midlertidig en del ekstra bankinnskudd og mer enn vi normalt har. Vi har fortsatt en rimelig bra diversifisering i fondet. Vi har en god del innenfor bank og finans, som da er hovedsakelig fondsobligasjoner. Og for øvrig en jevn fordeling utover markedet, som da i det norske høyrentemarkedet er jo litt overvekt av shipping og petroleumproduksjon, eller oljerelaterte ting. Men vi føler at vi har en eksponering nå mot markedet som vi er godt fornøyde med. Blant de 10 største investeringene som vi ser i tabellen til høyre, så har vi en del innenfor fondsobligasjoner, blant annet DNB, Sparebanken Sør og Nordea. I tillegg så har vi da oljeselskapet Sika Point og OKEA, samt en del andre selskap som vi har god tur på. Eller så har vi relativt kort durasjon i fondet, med en kreditdurasjon på 1,6 år, som gjør at vi føler at vi har god kontroll på investeringene med tanke på utviklingen fremover, og har ikke tatt for mye risk med å gå langt utover kurven. Så til fondsfinans High Yield, der er den løpende avkastningen på rundt 10%. Vi ser av kakediagrammet her at det er litt tyngre vekter innenfor petroleumsproduksjon, blant annet. På topp her så er OKEA med 6%, og også et par andre petroleumsselskap, Independent Oil & Gas og Sika Point. Men vi har fortsatt tro på petroleumsproduksjonen fremover, og håper at det vil gjøre seg en positiv utslag her i dette fondet. Så litt om makrobildet. Det som er situasjonen er jo at vi har hatt en dramatisk fall i økonomisk aktivitet, det mest kraftige siden 2. verdenskrig. Og usikkerheten om makroutviklingen fremover er åpenbart veldig stor. Vi sliter jo blant annet med en ganske høy risiko for at vi kan få en økning i koronasmitten som fører til at vi må stenge ned samfunnet nok en gang.
På den positive siden så har altså myndighetene vært ekstremt aktive her med støttetiltak både innenfor finanspolitikken og innenfor sentralbankpolitikken. Vi har jo selvsagt fått en god bedring i den økonomiske aktiviteten etter hvert som samfunnet har åpnet opp igjen. Og utsiktene er jo i og for seg positive her, at vi ser ut til å ha det rimelig under kontroll. Og kanskje er vaksinen klar. I går kom det vel nyheter fra USA om at faktisk allerede innan 2 måneder så er det muligheter for at den kan ha en vaksine klar. Vi tror mest sannsynlig at det vil ta en god stund før tilstrekkelig andel av befolkningen er vaksinert, før vi kan si at vi har beskyttet verden mot korona. Til slutt så er jo selvsagt en viktig poeng at vi har en betydelig reduksjon av pessimismen i finansmarkedet. Det er nesten feil å snakke om pessimisme i det hele tatt nå. Og det som sagt gir positive realøkonomiske konsekvenser og bedre vekstbilder fremover. Vi har jo fortsatt en god del risiko som nevnt. Et annet som jeg ikke har nevnt er jo da valget i USA som står for døra. Som Swedbank her har gjengitt i sine grafer så ligger det jo kanskje an til at Biden vil vinne valget, men vi har jo tidligere sett at sittende president kan komme sterkt mot slutten av racet. Så her er det stor usikkerhet, og som vi tidligere har sagt, for markedet så er det nok best om Trump vinner. Skulle Biden vinne her, så ligger det vel an til blant annet økte skattenivå for amerikanske bedrifter blant annet. Det er årsaken. Så her er det åpent race. Vi får bare vente og se hvordan dette utvikler seg. Oppsummeringsmessig så er jo spørsmålet om det er fornuftig å kjøpe høyrentefond nå. Slik vi ser det, så er altså det makroøkonomiske bildet blitt stadig lysere. Usikkerheten er ikke ubetydelig, men de handlekraftige myndighetene vil etter alt å dømme komme med ytterligere tiltak om nødvendig. Høyrentemarkedet er i godt driv og har trolig ytterligere potensial. Vi mener at de høye kredittpåslagene peker i retning av god avkastning for fondene våre, selv om noen selskap fortsatt vil måtte gå gjennom en restruktureringsprosess. Vi mener at fondene våre er godt posisjonert for å ta del i oppgangen, men at de også vil stå seg godt relativt sett, selv om oljepris og shippingrater skulle bli lave fremover. Og flere av selskapene våre har blant annet sikre inntektene i form av å binde, altså selge olje fremover i tid. Vi har første prioritetspant, blant annet med sikkerhet i skattebalanser og lisenser, og egendeler av skip. Og ellers så har en del av disse selskapene inngått en ganske høy andel med lange, solide kontrakter. Hvis det er slik at markedet fortsetter å stige, og vi får en ytterligere nedgang i kredittpåslaget, la oss si med 1 prosentpoeng, så tror vi at fondsfinanskredit i løpet av 12 måneders perspektiv her vil kunne gi en avkastning på rundt 8%. Og vi synes det er attraktivt da, i en verden der renta på bankkonto er null, og alternativet på andre siden, altså aksje, kanskje kan fremstå som relativt høyt priser, så føler vi i hvert fall at det er mer å gå på innenfor for høyrentemarkedet. Så med det så takker jeg alle for tida, for oppmerksomheten. Og skulle det være noen spørsmål, så er det bare å ta kontakt med oss her i Fondsfinans. Vår kontaktinformasjon finner du på våre nettside fondsfinans.no. Og for øvrig så ønsker jeg alle en riktig god dag. Takk for meg.